Hei sånn folkens, Steven her, og nå vil jeg gjerne dele litt grann inspirasjon fra frisyren som jeg har valgt, som heter The Quiff. The Quiff er jo en veldig oldschool frisyre fra 50-tallet, som da ikoniske både skuespillere og musikere pleide å ha før i tida, der vi kjørte ganske så klassisk korte drag på sidene, og så hadde man litt grann lengde og litt sånn tilfeldig rufs på toppen. En av de største ikonene tilbake i 50-tallet som vi hentet inspirasjon ifra, er blant annet Elvis, som er rockelegende selv, og så en skuespiller som heter James Dean. James Dean var en skuespiller som døde i ganske ung alder, noe som gjorde han ikonisk, og det han var mest kjent for, det var jo de rufsette, freshe lokkene han hadde. Så i forhold til selve designen The Quiff, så har jeg valgt, siden at det er dere hodet, så har jeg valgt å ha litt mer lengde på sidene, men jeg starter med å dele meg inn fra fronten, og dele inn kresten bakover. Skal vi se om vi klarer å få gjort det tydelig for dere, men bakpå så har jeg valgt å gå i en diagonal bakover dropp. Og grunnen til at jeg har gjort det, for at det er veldig fint å ha litt grann det sånn tyngde bakpå, for å skape enda litt grann mer action i selve helheten. Med tanke på sidene så har jeg faktisk jobbet en god del med de klassiske teknikkene, så vi har gått tilbake igjen til å jobbe mer med saks over kam, i stedet for å jobbe med maskinklipp. Så jeg jobbet med saks over kam på sidene ganske så rett opp i square, mens når jeg kom tilbake igjen på bakhodet, så valgte jeg å ta saks over kam og kryssgradere, så man får en liten dropp bakover. Når vi kom til selve toppen for å få skape denne litt økende lengdeformer, så tok vi og delte inn på den måten at vi hadde en mobilguide, der vi tok ut passeer fra cirka øre og bakover, og dro dem diagonalt rett ut i forhold til selve inndelingen på kreftområdet, og så senket vi den ned for å beholde fylden før vi klippte det rett av. Og når vi kom på fronten, etter å ha tatt mobilguide fra bak øret til den andre siden bak øret, så tok jeg faktisk og samlet hele over på en side, og samlet alt håret til en stasjonær guide bak øret, som dere ser her, før jeg pointet det av. Etter det så tok jeg da og så vridde den helt over tilbake igjen til den andre siden, og gjør akkurat det samme, at jeg stasjonerte meg litt grann bak øret, for så pointer av. På den måten så får vi en mobilguide bakpå, der det sklir finere sammen, og en liten disconnection som skaper en økning i fronten. Etter at jeg har klart å fønte den bakover, så var det på tide å få løst den opp slik at den sklir enda smudere og finere sammen. Og en av de teknikkene jeg liker veldig godt med det, det er jo selvfølgelig pointing og slicing. Men når det er sagt, når man går inn og pointer og slicer, så er det mange som går ganske så aggressivt inn. Jeg liker å jobbe teknisk, sånn som jeg har lært ifra Adam og Eva. Og det er å vite hvorfor du bruker de forskjellige teknikkene og de forskjellige verktøyene. Så når jeg går inn og pointer overgangene, så er jeg veldig obs på at jeg lukker saksa når jeg er på vei ut, i stedet for å lukke saksa på vei inn. Så jeg tar et tak, får ut hjørnet jeg skal pointe i, og lukker saksa på vei ut. Jeg gjentar det en gang til, jobber med bakover. Pointer for å løse opp, så lukker jeg på saksa på vei ut. På den måten så blir ikke det hakket inn, men mye, mye smudere og finere overgang. Og det kan man faktisk se når man drar kammen gjennom håret, så får du denne fine overgangen. Og her ser du fra da det går fra disconnection til enda mer sammens i lik lengde. Og det er mange som tenker når de jobber med
lugga som er litt grann der lenger i fronten, så er den største utfordringen for kundene våre at den faller ned i ansiktet. Så det jeg pleier å gjøre, er at akkurat det samme som man klipper og krysssjekker seg selv, at når jeg går over og pointer hele toppen, så går jeg faktisk inn andre veien og krysspointer meg. På den måten så får du en mye, mye bedre blend. Løfter jeg opp luggen, drar den fram. Repeterer akkurat det jeg gjorde i stad, med å lukke saksa på vei ut. Kvitter meg med halve passeen, tar en ny halv passe. Og jobber meg ut. Det flotte med dette er at man får også et ganske så rufsete og bevegelig tekstur i fronten, samtidig som du på en måte lager festepunkter, så luggen faktisk heller seg bak. Og da får man en ganske så fresh, rocka design, som du kan gjøre veldig mye forskjellig med, alt ettersom hvilken produkter du føler passer best for ditt eget hår.